Hei og velkommen til Sims med Jo. Hva faen er det her? Er det sånn de pleier seg ut? Herregud, de så jo helt crap. What the fuck? Leppene mine, de er sånn røde, for de sårer, for jeg jobber så hardt og meningsfullt ute for tiden. Jeg tenkte å begynne med å lage en mann, da. Se her, vet du. Her har vi noe vi begynner med. Vi skal lage en litt sånn ghetto gangster family. Og så skal vi gjøre det til den beste familien ever. Se her, ja. Hva er det her? Ja, men det her er flott, vet du. Ja. Ingrid, jeg vet ikke helt. Jeg begynner å gi opp håpet på Sims nå. Ja da, jeg kan i hvert fall forandre på leppene sånn her. Sånn, vet du. Se på han da. Herregud. Noen sånn hårsveis tror dere han her hadde kledd. Nei, ikke helt skalla. Men, fy faen. Det er så perfekt, da. Jeg har aldri sett noe så perfekt før i mitt liv. Så her vet, fy faen, og pedo. Det her minner meg faktisk om pappaen til en jeg kjenner ganske godt. Jeg skal ikke nevne navn. Jeg vet ikke helt hva som har skjedd med han her nå, men han er innenfor i hvert fall. Begynner vi med kroppen, hæ? Ja, da, vi må ha litt sånn. Utrent. I det hele tatt. Skal ikke være trent. Ok, nå må vi begynne med klærer, da. HÄ?! Ok, faktisk så gir det her spillet ingen mening i det. Se på han, da! nei! I helvete! ja, da, vet du, her har vi ungen i huset. Det skal være ungen. Ok, men da som han er laget, så må vi lage dame i hosen. Slow vagina, var det det også? Nei, ikke det. Jeg tenker vi starter med ho her. Fy faen, hvor syk det er her. nei. Ok, nå må vi ha mannen i huset. Se, nå er vi allerede inne på noe her. Fy faen, hvor sur han er. Han er en sånn alvorlig kuk. Han er alvorlig. Det ser dere lang vei. Jeg er sikker på at dere aldri har sett en så alvorlig person i livet deres. Se på han her. Pappa, jeg har fått meg kjæreste. Hva heter han da? Han heter Leif. Ikke sant? Det jeg tenker på når jeg ser. Det eneste jeg er litt usikker på, det er kroppen. Frem til nå. Vi må ha en ung voksen også. Det er veldig viktig, se her. Se, han her er litt sånn at han har litt problemer på skolen, men ikke mye. Og de få problemene han har er ikke for grunn av mobbing, for det her mennesket her er noe av det mest fantastiske jeg har sett noen gang. Han er en sånn kjekkass med sånn ordentlig moderne sveis, og han er bøs også, vet dere. Så jente, hva synes dere om han? Er han fin nok? Er han innenfor for dere? Er han det? Men, noe som vi må gjøre nå, lag hans. Dette er jo perfekt! Se på det der, det er jo det jævla ape! Så nå skal vi leke litt mer med genetikk her. Nå skal vi bygge på faren, på far sin barn. Med ho. Se her, vet du. Lag tilfeldig datter. Ok, hva har vi å velge mellom her? Det her er faktisk perfekt. Nå må vi legge til enda en. Vi trenger mora hos. Det der mine for nå. Nei, jeg så jo den! Fy faen. Det her er faktisk det beste spillet jeg har spilt noen gang, takk Ingrid. Her har vi det.
Ok, gjengen, hvis dere likte det her og vil se hvordan denne familien gjør det ute i livet, så må dere være sikre på at dere liker den og forteller meg at dere vil ha mer. For jeg håper dere likte det, jeg håper det var bra, Ingrid. Du får se mer, selvfølgelig, det kommer ut mer etter hvert, men si fra hvis dere vil ha mer. Så er det kjempeflott, greit, ha det.